Vi satt I sofaen. Vi synes det så staset. Ja, det synes vi. Vi har snakket om det lenge. Det har vi virkelig gjort. Ja. Det jo et same hjerte her inne som så stolt av kulturen som jeg kommer ifra. Så når jeg får lov til å stå på en så flott scene og får lov til å gi noe fra den kulturen som en del av, så betyr det veldig mye for meg. For meg så det å ta vare på den samiske kulturen kjempeviktig. Det blir bare viktigere og viktigere jo eldre jeg blir. Vi må også bringe det videre, for det lever ikke videre av seg selv. Bare det å være en av de veiviserne, så jeg kan si det, videre til de som vokser opp nå, da. Og kan finne samisk musikk I alle typer sjangre og samiske forbilder som alle ser forskjellig ut og gjør litt forskjellige ting. Det ikke bare den kanskje stereotypen man ofte tenker. Mm. Så det synes jeg veldig, veldig viktig. Det det som så fint at vi begge samer, vokste opp I litt forskjellige kanskje, miljøer og hver vår kant av landet. Men vi kjenner likevel ikke sterkt på den samiske tilhørigheten. Det skjedde noe storis. I det, le addi og en ræk I så det melde. Det her blir stort, og det gitt med kjærlighet. Marianne Penta og Mikkel Gau. Pages. Which places, and I don't want this time to be wasted.